det har nå variert litt. Det var noe helst fisk. Hva slags fisk kunne Nei, det være? det kunne nå være jeg vet vi åt mye flyndre. Og ellers torsk og lyr og båle etter så du fikk på det. Det varierte jo. Litt. Så det fisker litt jevnt sjøl, da? Ja. Hele året? Ja. Det var noe vinter når ikke du kom ut for is. Og han har stoppet. Hender det at isen hindrer dere i å komme dere ut på sjøen? Ja. Så da, når det var is, så kom det ikke ut? Nei, da kom det ikke ut. Det var noen stunder hvis det var noe fint. Og gjerne at han var begynt å fare. At vi dro båten ut på isen. Hvordan kom det dere ut med båten på is? Da drog det, var det flere så? Nei, det var noe så jeg kan virkelig huske det. Det var noe meg og far som var ute. Vi dro han ut. Hvordan dro det han da? Vi sette han og liksom beint oppå. Dette var blank is og var lett. Det var lett å dra. Så da var det på iskanten. Men gikk det på fram og bak, eller på hver sin side, eller hva? Det var på hver sin side. Ja. Ja. Men det måtte komme opp i båten før det dette gjennom? Ja, det gikk noe ganske bra. Det var ikke noen problemer med sånn sett. Du la han gjerne på siden når du var ute i kanten. Altså. Så da gikk det. Så det gikk ombord i båten før det brast? Ja, Før og isen? på kanten du så noe gjerne du hadde noe gjerne at du knuste litt hvis det var tynt i bunnen. Og så da gikk det. Så det var middag i 12-tida? Ja. Hvis de hadde fisk, hva hadde de noe annet attåt fisken da? Det var potet og fisk. Og så hadde jeg nå alltid gjort etterpå suppe. Hva slags suppe kunne det være? Det gikk nå mye på sånn havregrønsuppe. Og ellers forskjellige. Hvilte i middag eller noe sånt? Noe middagskvile? Ja, jeg hadde seg en liten stund. Det var mye igjen en halvtime sti. Om sommeren da hvilte jeg gjerne litt lenger. Da var jeg tidligere oppe. Så da fikk vi stå og bade. Ja. Men hva slags måltid var det som kom etter middagen da? Nei, da var det kaffe. Kaffe? Ja, da kaffetid. Hva var kaffetid da? Nei, da var nå vel i 54. Men hva slags mat brukte jeg da?
Nei, da var det skive å gå baki og sånt. Mhm. Fortsatte jeg å arbeide etterpå da? Ja, det gjorde jeg. Du vet, jeg hadde noe iallfall om sommeren og ja, vinteren òg. Jeg hadde jo Flåen og noe forskjellig. Så jeg sluttet ikke å arbeide klokka 5? Nei, det gjorde hun ikke da. De hadde alltid noe som de putla med. Ja. Så nå vet du når våren kom, mer av sommeren enn sånn, så hadde de jo, du vet, da måtte de jo klippe og søvn. Mm. Ja, da nå er vi kommet til våren, kan vi si. Ja. Ja, ja. Hva var det første de tok til med om våren? Nei, det var nå denne her sånn, hvis det var muligheter at det var møkkaspray. Noe spray? Ja. Og, Hvem var det som spredde møkk da? nei, da forskjellig. Når vi ble større, så lot nå vi gjøre det Mm. mye. Og Ja. ellers så mor spredde det mye. Mm. Hvordan foregikk dette der møkkasprayingen? Var det en spesiell gang i det? Da tok de nasedungene. Mhm. Så at hvis hun frøs mye, og så tinte at så var det mye lettere å spraye. Så det gikk mye lettere sånn. Mhm. Så der var jo en fordel. Mhm. Hvis du var helt sånn mjuk, så var det da måtte du riste mer og gripe og lite grann. Men du vet, du harva baketter. Ja. Bra. Og da var det fint hvis du kunne få litt frost på det etter du hadde bretta. Da òg hjalp det. Da fikk du det fint sunt. Mm. Var det flere dager som gikk til møkkaspraying? Ja, det gikk noen dager. Mm. Så Var det tungt arbeid da? ja, jeg vet ikke, det var vel noe. Gjerne helst da, men du var nå vant til at det var. Og det var nå sikkert en god mosjon. Mm. Da arbeidet de hadde. Mm. Var det noen som var spesielt flink å spraye møkk? Nei, ikke så jeg vet det. De putla nå hver for seg. Ja. Ja. Men vi så når du skulle harve, Ja. så da jeg var mye rundt om å harve. Ja. For du vet, det var jo et trasig arbeid, får du si. Du gikk nå etter hesten. Mhm. Og så jeg vet, jeg var jo de fleste her rundt om. Ja. Einar, Jogel, så Hadde de harv sjøl, da? ja. Disse møkkaharvene hadde de ikke. Ja. Jeg tror ikke det var noen som Men hadde du hest med deg, eller? Hadde Nei, du fikk hestene. Dette. Ja. Ja.
Så de stilte med hest og harv, Ja. og du harva. Ja. Både Johan Einar og Johan Jonils. Ja. Og jeg var nå her, ja, også nå. Ja. Når det var. Men hjemme jo Aksnesen og harva òg. Nei. Jeg var ikke hjemme. Ja. Så På Idnegard var du der? nei. Nei. Det var så her. Mm. Det ble nå litt attåtinntekt på det, da? Ja, ja. Du hadde nå lite grann. Ja. Det ble vel et sånt leiearbeid? Ja. Ja. Men hvis du skulle harve, var det gjort på en dag? Ja. På et bruk? Det kunne hende du måtte gjerne litt mer enn det. Borti han Einar, da gikk det veldig greit. For de hadde en hest som var så rask. At han gikk så fort. Men ja, han Jonils, da var det grusomt tregt. Det var så vidt hun likte å gå. Og så vet du ikke hun fikk fart på det. Så gikk det ikke slik sunt til. Du kan si da når du fikk noe traktor, og du fikk da hengte med noe traktor, harven etter traktor. Da fikk du fart på, da gikk det så fint. Men så det var litt fart måtte hun ha. Men den hesten hun var sånn treg. Den harven, var det noe de hadde kjøpt, eller noe de lagde sjøl? Nei, det var slik som vi kjøpte. Jeg kan ikke huske det. En sånn gjeddenharv? Ja. De brukte ikke noen busker eller tre og sånt som de drog og harva med? Det var enkelte som hadde noe greiner visst etter, men vi brukte alle det. Det var gjort etter de hadde spredd mye, da? Ja. Var det da noe mer de måtte arbeide på bunnen etterpå da? Ja, så måtte jeg inn og rydde. Rydja, ja. Ja. Og da var det at de rakk attå mye. Raka mye attå, ja. Ja. Og så kjørte de da på potåkrene. Ja vel. Før de var kommet så langt at før de satte. Ja. Før de pløgde, Ja. så tok de mye av bunnen Ja. og la på åkrene. Ja. Og så hadde du nå gjerne, de spadde jo mye potene. De hadde jo forskjellige åkre på en haug og her og der. Og da hadde de da i lag med når de satte potene. Så det var nytta alt sammen. Så da ble det mye spadd inn i åkeren? Ja, ja. Men den vanlige møkja, den hadde du nå gjerne oppå potene, og så spadd i. Etter de hadde sett henne? Ja. Men hva slags møk brukte de da? Det var vel sånn kyramøk. Kyramøk? Ja. Ja, det var vel hestemøk òg. Det gikk jo i samme. Men hadde de sau? Ja. Smalaskitten brukte de den da? Ja. Da var den brukte de jo oppå.
Så alt dette her. De hadde jo ikke så mye kunnskjøring til å begynne med. Ja. Men smalerskiten var ikke brukt til noe spesielt? Nei, jeg tror ikke det at det var brukt til noe. Og sånn at de kunne blande både Ja, Allmenn, ja. jeg tror ikke de var så nøye på det. Nei. Men utedoen, brukte de skiten fra utedassen til noe? Mm. Brukte de skiten fra utedassen, utedoen? Var den brukt? Nei, da tror jeg ikke de Jeg vet, vi hadde jo en sånn Ja, de hadde visst noe før, men vi hadde en sånn kaddi. Og den var oppe i marka og slo utover. Og det var veldig Det gjødsla godt. Mm. Og tok så du fikk fine beiter etter hvert som du Mm. Men det var jo ikke så mye at men du måtte jo bli kvitt det. Mm. Så da gikk i utmarken, Ja. i skogen? Ja. Mhm. Og da begynte de å lage til sånne beiter til beste. Mm. Og da Men så snakket du om sauna og klipping. Når kom det? Da? Nei, da var Ja, de hadde jo gjerne lemt noen, eller et eller annet. Vi kunne klippe både før og etter. Ja, men vi klippte aller før. Vi hadde helårsull, Mhm. så de så. Mhm. For vi hadde sauna mye ute. For vi slepte de Når de hadde nå fått litt mat, så slepte vi de ut. Og så gikk de opp i skogkanten der. Og stundom var det så mye snø. Og da hadde vi en sånn treplog som jeg brøtt i. Mm. Gjennom opp til marken. Mm. Så følte jeg jo at han brøt der. Men når hun kom opp i skogen, så var det ikke så mye snø. Mm. Og det var så Og det var slik at det var noen i mer av nyere tid vi fikk lys på en stolpe her oppe. Og fikk lys ifra den. Og når vi kvekte lyset på i stolpen og mot ifra den, så så jeg det, og da kom de. Å ja. Da vi kaller dette Ser du det? Nei, da kom de ned. Og da fikk de mer mat, vet du, når de kom hit. Ja. Og så må vi da slippe meg ut, og da for de. Men så det var helt Så snart så de så lyset, så visste de at nå var det folk. Så de var nesten ute hele året da, på dagtid? Ja. Derfor Men de fikk bedre betalt for helårsull. Ja, vel. Ja. Når klippte det da? Nei, da var det noe før lemming. Gjerne litt før lemming. Stundom gikk det nå. Måtte de nå klippe etterpå. Det var noe etter sånn. Men det var jo da i det tida da klippte de. Ellers måtte du klippe om høsten. Mm. Da kunne du òg. Mm. Men det var jo kalt for ru. Mm. Den ullen. Ja. Men da vet jeg helårsull, da likte de heller så enn du fikk bedre betalt.
Ja vel. Nei, men jeg har snakket med en del andre om dette da, og de fleste, de kløpte om høsten når de tok sauna hjem. Og så kløpte de om våren når de skulle lemme, og da kalte jeg den vinterølen når jeg hadde stått inne og vært mest inne, så kalte jeg den for Rune. Ja, Rune. Så da de rua sauen da om våren, sa de. Ja. Og så var det finere ull om høsten, for da hadde de gått ute på beite. Ja. Stemmer det? Ja. Men du snakker om når de hadde hele års ull. Ja. Kløpte de bare en gang i året da? Ja. Og da kløpte de om våren? Ja, da kløpte de om våren. Men var det en spesiell sauerase da, eller var det? Det var en spesiell sauerase som jeg brukte helårsull på? Nei, jeg tror ikke det var. Hva sauerase var det de hadde? Nei, det var noe... Jeg hadde noe... Ellers, de hadde noe skiviot, så... Når jeg hadde, så hadde jeg rydda, så... Han var litt større enn i... Og så var han, jeg tror han var litt tammere. Du vet, nå er det noe så tamme alle. Men når de kløpte, hvem var det som kløpte sauna, og hva henne kløpte? Nei, når mor kløpte nå, sauna. Og da var noe utom floren. Jeg lagde la ned et brett eller en dør. Så du vet, de stod jo mye bødd, de som kløpte. Hvor mange sauer kunne de ha på den tiden da? Nei, jeg vet ikke. De 12, 15, ja. Og lemmingen, hvordan foregikk det? Nei, da... Mye var noe... Da stakk de nå gjerne til skogs. For de skulle lemme, og så vi måtte stå og lete jobb alt. Men ellers så gikk det sin gang. Klarer de seg selv? Ja. Så de var ikke så avhengige av folk? Nei, de passet nå gjerne på hvis de så det, men jeg tror ikke det. De var slik som nå. Så lemmingen da var på denne tiden i... Ja, det var i april. Litt senere, og da var det vet du. Men mye den... Hvor lenge lå hun på bøden før det rydde henne? Nei, det var nå vel i slutten på april, eller begynnelsen på mai, da begynte det nå. Du vet, det var noen rask gjerne også, som lå på bøden, så de tok vekk. Så det var like visst som noe annet at de rydda. Hva brukte de når de rydda? Det var riva. Riva. Ja.
Var de der da, eller? Nei, da vet jeg ikke sånn sett. Det kan ikke jeg huske, men de lå der ja, sånn i små dunger, og så kjørte du da rett med hest og vogn. Mhm. Og så tippa hun på en hogg. Var alle med på dette der og rydda? Nei, de var nå gjerne ikke da alle, men det hjalp nå til en stund. Men arbeidet med åkrene, når kom det? Nei, det kom nå hvis de skulle nå så køden. Nå er det nå så vidt, ja, jeg husker det nå, at vi hadde kød nå. Mhm. Det var nå da under krigen. Mm. Og da var det noe slik at rundt om i mai da skulle nå guttene være nede. Mm. Så Ble åkeren gjort? Hva gjorde de med åkeren før de sådde kornet? Da? Var noe nei, de pløgde han og halvvara og gjødsla da, stelte da. Og så sådde de, og så hadde de sånne tretromler som vi gjerne gikk over med. Mm. Og de gjorde sånn. Mm. Sånn for hånd, da? Eller med hest? Nei, det var noe de hadde noe begge deler i grunnen, men her var det noe helst hest de brukte. Mm. Men hvem som sådde kornet, da? Nei, da jeg tror det var unge. Mhm. Og du vet at det skulle være helt jobb. Da. Mm. Det skulle være. Du kunne ikke bare hive det sånn. Nei. Du måtte gjøre på det. Det var en spesiell måte det ble gjort Ja, på. de hivde det nå ut, men på en måte som var gjort fint. Mhm. Så du hvordan de gjorde det? Ja. Hadde de bøtter, eller hva? Ja, de hadde det. De hadde sånne trau òg noe. Mhm. Men eller så hadde de det noe i butti. Mm. Hadde de såkorn sjøl, da, eller kjøpte de? Nei, de hadde sjøl. Mhm. Hvis det ellers hvis de hadde noe for lite, så kjøpte de vel litt. Hva slags korn var de sette her, da? Det var nå helst havre. Ja. Det kan nå hende de sette litt bygg, men jeg tror ikke det var så mye. Potna, når var de ble sett? Nei, det var i mai. Var det etter kornet? Ja. Så først så de korn? Ja, de sa det kom først. Mhm. Hadde de én potåker, eller hadde de flere? Nei, da kunne det være flere sånne små Mm. de hadde.